Da starter vi. Veldig fint at det så mange spørsmål. Fordi at noe av vitsen med disse 3 neste timene, som sånn ganske teoritunge, det jo å klare å gi svar på de grunnleggende spørsmålene som alle egentlig burde stille når man står overfor noe som sånn som dette her, som skal liksom være et system som skal være verdinøytralt. Og ok, da blir det jo sånne spørsmål da, hva egentlig grensa mellom, hvordan setter vi den grensa, hvilke kriterier det egentlig dette basert på. Kjempebra, så skal jeg prøve så godt jeg kan å gi svar på så mange som mulig av sånne spørsmål, og så har vi en spørretime til slutt for de spørsmålene jeg da ikke kommer innom, som jeg forhåpentligvis har et svar på. Hvis ikke så det kanskje noe vi nødt til å jobbe videre med. Men jeg skal begynne med å snakke om gradienter. For gradientbegrepet har jo dukket opp mange ganger. Både Harald og jeg har sagt gradient ganske mange ganger. Så vi skal se litt på det. Og da må vi begynne med litt teori, litt definisjoner og sånn. Jeg pleier ofte å gjøre det sånn at jeg prøver å forklare de begrepene jeg skal bruke først, og så kommer jeg da tilbake til hva de betyr og hva vi skal bruke dem til etterpå. Men det begynner med naturvariasjon, for det det alt igjen handler om. Det handler om å systematisere variasjon i naturen. Og hva det for noe? Og det variasjon i naturens sammensetning, struktur og funksjon. 3 nye begreper som vi må definere, da må vi gjøre det da. Så natursammensetning, det altså, tenker vi også at vi har et område, og så det da hvor mye som av noe, og det vil jo da gjerne være arter, men på landskapsnivå så kan det da være hus, eller det kan være kraftlinjer, eller det kan være veier, eller det kan være hva som helst innenfor et område. Og når vi da ser på veldig mange forskjellige ting som kan finnes innenfor et område, så får vi da natursammensetning, som hva det som finnes, og hvor mye det som av de tingene som finnes innenfor dette området. Så har vi naturstruktur, og da snakker vi om hvordan disse tingene fordeler seg i området. Jeg tenkte på det i dag morges når jeg kikket på forelesningene, hvordan skal jeg finne et godt eksempel på det. Og et veldig enkelt eksempel, det jo at fordeling av mennesker i dette rommet her, det ikke jevn. Jeg står her nede, og så sitter dere oppover der. Altså fordelingen, hvordan den geografiske, romlige fordelingen av ting, det og det kan vi jo overføre til naturen. Så har vi fordeling av arter innenfor et område, fordeling av miljøvariasjon innenfor et område. Et eller annet sted det kalkrikt, et annet sted det kalkfattig. Hvordan dette fordeler seg i landskapet det handler om når vi snakker om naturstruktur. Og funksjon, det jo de prosessene som gjør at ting sånn som det Og jeg skal snakke om alle disse tingene her, og jeg skal snakke om det fordi at det her begynnelsen på å systematisere naturvariasjon. Prøve å putte naturvariasjon inn i forskjellige båser, for det vi egentlig driver med her, ikke sant? Vi skal prøve å sette navn på ting, og for å kunne sette navn på ting på en sånn måte at vi kan bruke det i praksis, så kommer vi ikke utenom at vi nødt til å plassere ting i båser. Og da må vi også trekke noen grenser mellom ting som har en helt gradvis variasjon, og da blir det dette gradientbegrepet som helt uunngåelig, fordi at mesteparten av variasjonen i naturen, den veldig gradvis. Det litt dumt, for det gjør det så utrolig mye vanskeligere å trekke grensa da mellom hva som en seminaturlig eng og hva som en skogsmark det blir til gjennom en lang suksesjon, eller hva som grensa mellom kalkrikt og ikke fullt så kalkrikt og alt dette her. Den gradvise variasjonen, det det som gjør det vanskelig for oss. Men likevel så trenger vi en måte å systematisere naturvariasjon på. Det trenger vi jo i all mulig slags forvaltning av arealer i vid forstand. Ikke så langt tilbake. Sånn. Lokalmiljøvariasjon, det jo da variasjon i miljøforhold på en finere skala enn ca. 1 kilometer. Det vil jo da være variasjon i kalkinnhold, som Harald har nevnt. Variasjon i fuktighetsforhold i marka i skogen. Sånne ting. Og så har vi da det vi kaller i N1-2 for tilstandsvariasjon. Og det variasjon i miljøforhold som endrer seg over kort tid. Og kort tid her, det en tregenerasjon, ca. 100 år. Litt lengre når skogen tørr og kalkfattig, og alt går veldig tregt.
og litt kortere når det går veldig fort, for eksempel da, i en veldig frodig flommarkskog. Men i hvert fall med tilstandsvariasjon i 1-1-2 så snakker vi om da miljøvariasjon som skjer over kort tid, og det vil jo for eksempel da være den gjengroinga som skjer i en seminaturleng når den ikke holdes i hevd lenger. Det er et eksempel da på det vi her kaller tilstandsvariasjon. Jeg prøver hele tiden å tenke at nå skal jeg ikke si noen ting om hva det kommer til å hete i 1-1-3. Det skal jeg ikke gjøre heller, men mange av disse begrepene her, de kommer til å bli utdypet. Noen kommer til å bli byttet ut og sånn, men det hører fremtiden til. Vi skal se litt mer på disse lokale komplekse miljøvariablene, for at det er et begrep som er utrolig sentralt i 1-1, og som handler om grunnlaget for i det hele tatt å lage typesystemene. Det er altså variasjon på en fin rommelig skala, men som er stabilt over så lang tid at vi ikke forventer at det skal skje noe endring i dette i et 100-årsperspektiv, for eksempel kalkinnhold i jorda. Det er jo en sånn typisk egenskap som er gitt av geologien, av berggrunnen, av løsmassene og sånn. Og som hvis det ikke skjer noe spesielt her, ingen kommer og gjør et eller annet spesielt rart, så vil det være sånn om 100 og 200 år også. De grunnleggende økologiske forholdene som vi veldig ofte snakker om da. Det er de lokale komplekse miljøvariablene. Og disse lokale komplekse miljøvariablene har en helt spesiell rolle i 1-1 når vi lager inndeling av natursystemer. Og derfor så må vi snakke litt ekstra om dem. Og da har jeg et eksempel her. Og vi snakket om kalkinnhold og uttørkingsfare har vært nevnt, men jeg skal ta et annet eksempel her nå. Og det er en lokal kompleks miljøvariabel som heter sandstabilisering. Og det er den variasjonen vi finner fra sandstranda og så innover gjennom sanddynene. Det er sandstabilisering. Og hva er det som skjer der? Og det skjer ikke bare én ting. Det er ikke bare at vi går fra stranda, altså innover i land, mot land. Men det skjer en hel masse ting langs med den gradienten da innover i sanddynesystemene. Og da går vi gjennom flere stadier eller belter, eller hva vi nå skal kalle det. Aller ytterst så er jo vindpåvirkningen kjempesterk. Blåser jo mest aller ytterst mot sjøen. Sanden er ustabil, det er få arter som klarer å leve der. Men noen store grassarter, for eksempel marehalm og strandrug, kan kolonisere denne ustabile sanda. Og da får vi en ustabil dyne. Kommer det plutselig en periode med veldig mye vind og fælt vær, så kan det hende at disse her grassa blir dekket av sand. Men så har de den evnen da, at de kan vokse opp gjennom sanda. Ellers hadde de ikke klart å være der. Da hadde de måttet finne seg et annet sted å bo, eller de hadde ikke klart seg i det hele tatt. Men lenger innover så vil jo sanda som blåser innover her, den vil jo fanges opp av den ytterste vegetasjonen, og så kommer det mindre og mindre sand og legger seg over marka jo lenger innover vi kommer. Og da stabiliserer dynene seg. Etter hvert så får vi da så stabile dyner at det til og med går an for moser og lav å leve leve oppå sanda uten risiko for å bli oversandet. Så innover i dette sanddynelandskapet så skjer det en hel masse ting. Det blir en stabilisering av sanda, det er derfor vi har kalt denne gradienten for sandstabilisering, men det skjer en hel masse andre ting også. Ja, det er bare et bilde av hvordan vi ser sandkornene ruller over marka aller ytterst. De gjør salto, de hopper og spretter innover når det blåser. Men innover så skjer det en hel masse ting. Etter hvert som da tilførselen av sand avtar når vi kommer lenger innover, og i Norge, som det regner såpass mye som det gjør, så vil jo mange av de næringsstoffene som er på sandkornene, som kommer fra havet, de vil jo vaskes ut med regnvannet. Så det blir lavere pH i overflatesanda. Etter hvert som vegetasjonen blir stabil, så vil jo også visne planterester og alt mulig som blir liggende på stedet. Etter hvert så brytes de ned, og så blir det til jord. Så det blir et jordsmonn oppå toppen av sanda. Og den jorda, den vil jo komme til å holde på fuktigheten mye bedre enn sanda, hvor vannet renner bare rett gjennom. Så sandstabiliseringsgradienten, det er en kompleks miljøvariabel i den forstand at det dreier seg ikke bare om én ting, det dreier seg om mange ting som varierer sammen.
Og det jo sånn det i naturen. At artene som der ute, de forholder seg ikke bare til én ting av gangen. En miljøting av gangen. De forholder seg til veldig mange forskjellige miljøvariabler som egentlig varierer i samme retning eller sammen på den måten at når noe skjer, så skjer det masse annet også. Og det gjør det på en regelmessig måte. Da får vi en kompleks miljøvariabel. Og sandstabilisering et eksempel. Og da kommer vi videre til det teoretiske grunnlaget for N1, som vi har kalt for gradientanalyseperspektivet. Og dette analyseordet her, innimellom her, skal jeg ikke snakke så veldig mye om, men det handler om de metodene som vi kan bruke for å finne ut hvilke miljøvariabler som varierer sammen, finne ut hvordan artssammensetningen varierer langs disse komplekse miljøvariablene og sånn. Men det skal jeg altså ikke snakke om i dag, det kunne vi også brukt noen uker på, men det skal vi ikke gjøre nå. Så vi skal snakke om det teoretiske her, som på en måte resultatet av alle disse analysene da, som vi kan gjøre om disse tingene. Og gradientanalyseperspektivet, det en måte å forstå naturvariasjon på, som baserer seg på kunnskap om hvordan miljøvariasjon en gradvis miljøvariasjon i naturen, og hvordan artene reagerer på det. Og det 3 punkter, og de 3 punktene, de handler om, for det første, at artssammensetningen, altså artene som finnes ute i naturen, de reagerer ikke på, eller responderer ikke på en og en miljøvariabel. Sånn som sandstabiliseringsgradienten, så det ikke sånn at de artene som du finner langt inne i sanddynene, at de bare forholder seg til om det kommer mye sand eller lite sand, eller om det mye organisk materiale i jorda, eller om hvor mye pH vasket ut. Altså det forholder seg til alle disse tingene på en gang. Og det en utrolig viktig ting når det gjelder å forstå naturvariasjon, at artssammensetningen responderer på hele miljøet på en gang. Og det derfor vi nå snakker om komplekse miljøvariabler, fordi at vi ønsker å poengtere at det mange miljøvariabler som varierer sammen, og det det på en måte som det artene forholder seg til. Da. Så det var det første punktet. Det andre punktet, som like viktig, det at det ikke sånn at det uendelig mange sånne komplekse miljøvariabler som nødvendig eller viktig for å forstå variasjon i artssammensetningen. Jo, når vi ser på alle økosystemene til sammen, så blir det ganske mange. Men ser vi på ett økosystem, for eksempel denne sanddynemarka som vi så på, så det sandstabilisering viktig, og så det kanskje et par til. Men det forklarer mesteparten faktisk av fordelingen av artene, altså sammensetningen av artene, og hvordan sammensetningen fordeler seg, altså strukturen i artssammensetningen i et sånt sanddyneområde. Og det kjempeviktig, fordi at det kan vi bruke konkret når vi skal bestemme oss for hvordan vi skal lage et naturtypesystem, et system for å systematisere naturvariasjon. Det at vi vet fra erfaring fra mange forskjellige økosystemer, at det 1, 2, kanskje 3, kanskje noen ganger noen flere sånne komplekse miljøvariabler som forklarer aller meste av variasjon i artssammensetning, det gjør jo at vi kan klare å identifisere disse komplekse miljøvariablene, og så kan vi bruke det når vi skal beskrive naturvariasjon i et typesystem. Og det det vi gjør i N1, og derfor så det så dette helt sentralt. Kan vi forstå hvordan N1 bygget opp og hvorfor, så må vi ha med oss gradientanalyseperspektivet. Og så det en ting til, og det at langs en sånn kompleks miljøvariabel, eller langs alle disse komplekse miljøvariablene, så det sånn at hver enkelt art vil ha en begrenset evne til å kunne klare seg. Jeg mener, vi mennesker, vi har det på samme måten, vi også, at hvis det blir for kaldt eller alt for varmt, så da går det ikke bra. Og sånn det med organismen i naturen også. De har et begrenset intervall langs komplekse miljøvariabler, hvor de kan klare å leve. Og så det utenfor toleranseområdet, så ikke livsbetingelsen oppfylt. Sånn det bare. Og det skal vi også selvfølgelig da bruke når vi kommer til kriteriene for å lage typer. Alt dette. Og det siste punktet her, det at arten har en begrenset toleranse overfor variasjon langs de viktige lokale komplekse miljøvariablene. Det kan vi jo se laget diagram av.
Så her har jeg bare tatt, dette helt hypotetisk, altså det ikke basert på noe data eller noen ting, men jeg har tatt kalkinnholdsgradienten i skog, som viktig der. Alle som har vært ute i naturen vet at når du har en kalkfattig skog, så finner vi en type artssammensetning, og det veldig kalkrikt, så finner vi en annen type artssammensetning. Og her har jeg bare tatt noen typiske arter fra skogen, og så har jeg bare tatt også sånn ut fra hodet, bare for å lage et eksempel. Plassert dem inn i et sånt diagram som det her, hvor vi har pH i jorda bortover på x-aksen, og så har vi sannsynligheten for å finne en art oppover på y-aksen uten noe benevnelser eller noen ting. Det bare en sånn konseptskisse. Så når vi har den kalkfattige, ja, nå har denne her klappet sammen. Nei, der kommer gitt. Ok, så når vi har den kalkfattige delen her, pH under 4 i jorda, så finner vi blåbær, kanskje skrubbær hvis jeg opp mot fjellet. Vi kan finne gulleris, og da det veldig mye blåbær. Og så etter hvert som det blir mer kalkrikt, så blir det mindre blåbær, og så kommer det gradvis inn andre arter. Hvitveis for eksempel, når det blir bitte litt mer kalkrikt, og så når det blir ordentlig kalkrikt borti her, så finner vi da for eksempel rødflanger, en sånn ordentlig kalkindikator i skogen, og på veien her så finner vi blåveis, som også Harald viste. Poenget med denne figuren her bare å illustrere det tredje punktet i gradientanalyseperspektivet, nemlig det at langs en sånn kompleks miljøvariabel så vil artene ha noen toleransegrenser. Og her ser vi de toleransegrensene her, at ok, blir pH under 5, så finner vi ikke blåveis. Det ikke noe vanskeligere enn det. Det betyr jo altså at det en forutsigbarhet da, i artenes fordeling langs de lokale komplekse miljøvariablene. Og det jo det som grunnlaget for at vi kan lage et naturtypesystem for å systematisere variasjon i miljøstruktur, altså de komplekse miljøvariablene, og variasjon i artssammensetningen, hvilke arter som finnes hvor, og denne sammenhengen her. Så her grunnlaget hadde ikke vært sånn, så måtte vi tenkt helt annerledes, så hadde vi sikkert endt opp med noe helt annet enn det vi har gjort. Ok, bare noen eksempler her på noen bilder, men så det sånn at dette gradientanalyseperspektivet, i utgangspunktet så handler det om arter og miljøvariasjon. Men vi ønsker jo å kunne lage typesystemer for mye annet også. For eksempel ønsker vi å lage typesystem for variasjon på landskapsnivå, hvor vi ikke ser de enkelte artene lenger, men vi ser kanskje natursystemtypene, og i noen grad kan de være synlige, men vi ser kirker og veier og kraftlinjer og hus og sånne ting. Og da jo spørsmålet, da går det an å tenke seg at vi kan på en måte løfte blikket litt, men beholde dette gradientanalyseperspektivet, denne måten her å se på naturvariasjon på. Og det mener jo vi at det går an å gjøre. Så da snakker vi om karakteriserende naturegenskaper og karakteriserende kilder til variasjon. På natursystemnivå, økosystemene, så vil jo da artssammensetningen være den karakteriserende naturegenskapen. Det det vi på en måte ser, som lett å forholde seg til. Så det ikke så lett å se kalkinnhold i jorda, men det da den karakteriserende kilden til variasjon, den årsaken som ligger under der, og gjør at artssammensetningen blir sånn som den blir. Så jeg skal vise da etter hvert hvordan vi bruker denne måten å tenke på. Vi bruker den karakteriserende naturegenskapen, altså artssammensetningen, som et uttrykk for variasjon langs den karakteriserende kilden til variasjon, som lokal, kompleks miljøvariasjon, til å lage typesystemer for økosystemer eller natursystemer. Så kan vi løfte blikket, og så kan vi tenke oss, går vi opp på landskapsnivå, hva det som blir tilsvarende ting da? Jo, det her bare definisjonen, har jeg allerede sagt. Det som karakteriserende naturegenskap, det vi ser på, og karakteriserende kilde til variasjon, det vi bruker til å forklare det vi ser på. På landskapsnivå, som Trond skal snakke om i ettermiddag, så vil det jo da være det vi kan se i landskapet. Og det jo alle veiene og alle kirkene og alle bygningene og alt mulig sånt nå. Og hva det som årsaken til det? Jo, det jo menneskets bruk av landskapet. Og det delvis naturgitte ting, da, sånn som for eksempel da, den storskala topografien, og om vi på kysten eller om vi i innlandet og sånne ting. Som da forklarer forskjellene i landskapet. Og da det sammensetningen av de landskapselementene som vi kan observere, som blir karakteriserende naturegenskap.
og det blir alle de menneskeskapte eller naturgitte prosessene som er årsaken, som da lager karakteriserende kilder til variasjon i landskapet. Ok, så da er vi tilbake her igjen, og så kan vi kikke litt på hva vi egentlig bruker da, når vi skal lage disse typesystemene. Og når vi skal lage typesystemet for natursystem, så bruker vi da lokale miljøvariabler som et uttrykk for naturstruktur. Vi bruker artssammensetningen som da karakteriserende naturegenskap. Og så skal vi gjøre det på en sånn måte at vi forstår hvorfor ting er sånn som det er. Og da kommer disse her prosessene inn i bildet. Så derfor så skal jeg snakke en time om økologisk strukturerende prosesser her etter lunsj. Fordi at når vi nå skal lage typesystemet vårt, så ønsker vi å systematisere det vi kan observere, altså artssammensetningen som et uttrykk for variasjon langs lokale komplekse miljøvariabler. Men vi ønsker å gjøre det på en måte som gjør at vi samtidig skjønner hvorfor det er sånn. For jeg tenker det er kjempeviktig. Og det er jo kjempeviktig hvis man ønsker at natursystem typeinndelingen skal på en måte komme med noe ekstra informasjon som kan brukes til å forstå hva er det vi må gjøre for at dette systemet her skal opprettholdes. Altså, for eksempel en skredmark da, hvor det raser ting, marka raser ut nedover en skråning. Hvis vi ønsker å opprettholde den skredmarka, så må vi jo sørge for at de geologiske prosessene som forårsaker det skredet, faktisk er aktive videre. Så hvis vi skal ha et naturtypesystem som ikke bare er en ren beskrivelse, men som også med den beskrivelsen kommer med informasjon om hvorfor det er sånn, så må vi ta hensyn til disse strukturerende prosessene, som rett og slett per definisjon da er de tingene som foregår i naturen, og som gjør at ting blir sånn som det blir. NiN versjon 2. Natursystemindelingen, 2.0 står der, kunne stått 2.1, 2.3. Det er en modell. Og nå treffer vi jo på modeller, det er så veldig inn å snakke om modeller. Alt er snart en modell. Vi modellerer ting hele tiden. Det betyr jo rett og slett bare at vi lager oss et forenklet bilde av hvordan vi mener at ting er. Og dette typesystemet er også en modell. Og det er en modell for artssammensetningen, som på en måte er det vi ser på, det responsvariabelen i modellen, som det heter da på dette modelleringsspråket. Som en funksjon av miljøvariasjon, altså lokale komplekse miljøvariabler. Og som alle andre modeller, så kan den være god, eller den kan være dårlig. En dårlig modell, det betyr jo det at hvis vi nå, i denne sammenhengen her, vet hvordan kalkinnholdet i jorda er og hvor fuktig det er, og modellen vår ikke kan fortelle noen ting om hvordan artssammensetningen er da, når vi vet hvordan miljøforholdene er, så har vi laget en dårlig modell. Men hvis det er en god modell, hvis vi kan bruke kunnskap om miljøvariasjon til å si noen ting om hvordan artssammensetningen er, at den sammenhengen er godt beskrevet da, gjennom modellen. Ja, jeg har puttet en modell oppe i hjørnet her, men vår modell er veldig mye mer kompleks enn det. Men det handler altså om det, at vi ønsker å lage en beskrivelse av naturvariasjon som er sånn, at når vi ser på artssammensetningen, det er det som er lett å observere, men vi ønsker å gjøre det på en sånn måte at vi får så god som mulig informasjon da om hvordan de underliggende miljøforholdene er. Det vil si at vi kan snu dette her og si at ok, vet vi hvordan miljøforholdene er, så skal vi også kunne predikere hvordan artssammensetningen på det stedet er ved hjelp av modellen. Og da er det jo sånn at innenfor hvert naturtypenivå, ja det vil jo si at for eksempel natursystemnivået, så ønsker vi å dele inn i typer. For typer er helt nødvendig for kommunikasjon. Når jeg sier at naturvariasjon i naturen stort sett er gradvis, så skulle vi jo tenke det at hva skal vi med typer da? Det er bare problematisk. Vi må trekke masse grenser som ikke finnes. Og det er klart, det er kjempeproblematisk. Det var jo det mye av spørsmålene her før pausen gikk på også. Hva er kriteriene for å trekke disse grensene her da? Det er kjempevrient, for det er jo ikke noen grenser. Men likevel skal vi sette grenser, og hvorfor skal vi det? Jo, det er fordi at hvis vi ikke gjør det,
så har vi heller ikke noe vi kan knytte navn til, og vi kan heller ikke ta og så putte det ned på et kart. For det er greit å kunne beskrive den gradvise variasjonen, men det er veldig vanskelig å gjøre det på et kart uten å gå veien om typer. Så derfor så trenger vi typene, enten vi liker å putte ting i båser eller ikke. Og jeg er vegetasjonsøkolog egentlig. Jeg har holdt på å prøve å forstå art-miljøsammenhenger, altså artssammensetning, planteartssammensetning i forhold til miljø. Det er det jeg har brukt livet mitt på stort sett. Og jeg har sagt hele tiden at det er gradvis variasjon. Vi må forstå den gradvise variasjonen. Og det mener jeg fortsatt. Men jeg skjønner også det, at vi må klare å oversette det til et typesystem for at den kunnskapen skal kunne brukes i praksis. Og det er det som er ambisjonen med NIN, å forsøke å gjøre det på en måte som har bra røtter da, i det vi vet om hvordan naturvariasjon er, altså den økologiske kunnskapen. Så når vi skal dele inn i typer, så kan vi jo fortsette da, å gjøre det på mange forskjellige måter. Her har vi disse sanddyne-tingene våre igjen. Kan vi sette navn på forskjellige trinn som vi kan finne, eller forskjellige utforminger av kombinasjoner, artssammensetning og miljø, som vi kan finne i disse sanddynene. Her er det 5 begreper som er mye brukt. Og vi kan si at felles for dette her, det er sandstrender. Det hører til sandstrendene. Men hvis vi går og kikker på forskjellige sandstrender forskjellige steder, så vil vi jo se det at disse dynetrauvene, som er de forsenkningene vi kan finne innerst i et sanddyneområde, hvor vinden har erodert sanda ned til grunnvannsnivå, så vi får da en sånn fuktig parti, kaller vi dynetrau. De ser jo forskjellige ut, har forskjellig artssammensetning på forskjellige steder. Og da kan vi jo si at disse 3 stedene her, 2 forskjellige steder på Lista og et sted på Jærstrendene, skal vi lage egne typer for dem da, eller hva skal vi gjøre for noe? Ikke sant? Så hvis vi prøver å tenke hva er det som på en måte er på samme nivå, av samme generaliseringsnivå, altså like generelt, like omfattende som sandstrendene, sanddynene, rullesteinstrendene kanskje, så er andre sandlokaliteter, sandskred i innlandet. Alt dette er i hvert fall natur på land. Men grunnen til at jeg gjør dette her, det er jo fordi at spørsmålet her er hvor mange sånne nivåer skal vi lage? Hvor mange typer skal typesystemet vårt inneholde? Det er jo helt grunnleggende spørsmål som det ikke finnes noe svar på egentlig. Det finnes ikke noe svar 42 eller 138 eller et eller annet sånt noe. Vi må finne noen regler, og de reglene må ta utgangspunkt i hva som faktisk er noe vits i, hva som er hensiktsmessig. Så på noen av de stegene som fører fram til et typesystem, også NIN, består jo av valg man har tatt for å ende opp med noe som faktisk kan brukes til noe. For når vi skal lage et typesystem sånn, så kan vi lage 10 typer, 8 hovedtypegrupper. Vi kan lage 100 typer, eller 1000 typer, eller 100 000 typer. For hver eneste lille flekk er jo egentlig unik. Har en artssammensetning som ingen andre steder har. Så her kan vi lage hvor mange typer vi bare har lyst til. Men vi har ikke lyst til å lage flere typer enn det som kan gi oss et system som kan ha praktisk nytteverdi. Men dette her er i hvert fall et generaliseringshierarki, og hvert nivå her av disse 1, 2, 3, 4 nivåene vil jo da være et generaliseringsnivå der det begrepet som brukes knyttet til hierarkiske typesystemer. Og da begynner vi i NIN på toppen. Vi har et divisivt system. Vi starter med all natur. For her har vi et sånn grunnpremiss, og det er at all natur skal kunne plasseres et eller annet sted. Og da må vi begynne på toppen. For begynner vi nederst med å identifisere masse små fragmenter og skal prøve å putte det sammen, så kommer vi til å miste noe. Det er helt 100% sikkert. Så vi gjør ikke det. Vi begynner på toppen, og så må vi ha noen regler for å dele. Dette er bare en sånn prinsippskisse, og så må vi ha noen regler for å stoppe delingen. Så den svarte prikken betyr at den av de 3 typene her på nivå 2 som er i midten, av en eller annen grunn så er det en regel som sier at den ikke skal deles videre, men ellers så kan vi fortsette å dele, og så kan vi fortsette å dele, og så kan vi fortsette å dele, og så kan vi fortsette å dele så lenge vi finner det meningsfullt. Og da blir spørsmålet, hvor mange nivåer, hvor mange typer? Ja, men uansett hvor fint vi deler, så vil det være variasjon igjen innenfor hver type. Og vi kan fortsette å dele typene om igjen og om igjen, om igjen, så lenge vi bare har lyst. Så vi må ha noen kriterier for å gjøre delingen, og vi må ha noen kriterier for å stoppe. Vi må bestemme oss for hvor mange nivåer vi skal ha, og hvordan vi skal sette en sluttstrekk.
Og det jo noe av det jeg skal snakke om i de timene som kommer. Hvordan vi har gjort det ene igjen. Fordi at det kunne vært gjort på mange forskjellige måter, men vi har da vårt teoretiske grunnlag i gradientanalyseperspektivet. Vi ønsker å bruke artssammensetningen som et uttrykk for variasjon langs lokale komplekse miljøvariabler. Og vi ønsker å få dette til å bli et etterprøvbart system, sånn at vi har et regelverk da, for å gjøre dette, som sånn at det ikke avhenger av meg, eller Harald, eller Børre, eller noen av de andre, hvordan resultatet vi kommer til å ende opp med. Det bare avhengig av hvilken kunnskap vi har. Det målet. Og derfor det viktig for dere som skal forholde dere til N1, at vi har forklart dere hvordan vi har gjort det, og at dere har fått med dere det. Så kan det godt være at det noen ting det uenighet om, og sånn, men det i hvert fall viktig å forstå hvordan dette her Så i N1 versjon 2.3, natursystemindelingen, så det altså sånn at vi starter med all natur. Vi deler den i 8 hovedtypegrupper. Vi deler den i hovedtyper og grunntyper. Og de 8 hovedtypegruppene disse her, som Harald har gått gjennom. Det 116 hovedtyper, og det 926 grunntyper. Og det var fordi at vi bestemte oss for at vi skulle ha 3 nivåer. Vi skulle bestemt oss for at vi skulle stoppe der, I stedet for å dele grunntypene videre inn i 10 000 undergrunntyper. For her går det jo liksom sånn en 10-potens hver gang vi tar et nivå til. Så vi kunne godt ha lagd 10 000 grunnundertyper. Det ikke noe vanskelig det. Det har gått helt fint. Men det hadde vært totalt ubrukelig til noe som helst. Likevel så det jo masse variasjon igjen når vi har delt i 926 grunntyper. Og den variasjonen vi nødt til å klare å fange opp, og det jo det vi har dette beskrivelsessystemet til, som en hel haug med variabler, som vi da kan bruke, og har vi først identifisert, avgrenset en polygon på et kart, og sier at dette her ligger innenfor den grunntypen, så kan vi bruke alle disse variablene til å gi den polygonen egenskaper, da, og si at ja, her det det og det treslaget som dominerer, her vi så langt ut i en gjengroingssuksesjon, her det sånn og sånn og sånn. Alle disse korttidsmiljøvariablene som vi kaller for tilstandsvariasjon, kan vi da bruke til å beskrive i større detalj, og vi kan også beskrive sånn grunnleggende miljøvariasjon i større detalj som jeg kommer tilbake til. Men vi har også valgt å si at 926 grunntyper, det var nok. Vi stopper med typeinndeling der. Resten av variasjonen, den må vi bruke variabler til å kunne beskrive. Og det som fint med disse variablene i beskrivelsessystemet, at vi kan jo velge hvor mange av dem vi ønsker å bruke i hvert enkelt tilfelle. For N1 en enorm verktøykasse. Det mange hundre variabler. Og det klart at alle jo ikke like relevant for alle brukerne. Tvert imot. Noen vil være veldig interessert i å beskrive akkurat dette, og kan plukke den når de lager sin kartleggingsinstruks eller sitt kartleggingsopplegg eller opplegg for å beskrive noen. Så det typesystem og beskrivelsessystem. Og som Anders Bryn skal snakke om senere, så det grunntypene som utgangspunktet for å lage kartleggingsenheter som tilpasset ulike målestokker. Da slår vi sammen grunntyper etter et spesielt regelsett. Så det sånn der, og disse variablene i beskrivelsessystemet, de fordeles da på 10 kilder til variasjon, som jeg da har nevnt tidligere, som sammensetning, struktur og sånn, og som vi da skal komme til å gå gjennom senere.